Så gikk i lokalen The September Wen med Not Impressed. Det kan bli lite gult og sort på Haugesund stadion når FKH tar imot Lillestrøm mandag 20. september. For Lillestrøm-supporterne, som kaller seg Kanarifansen, de boykotter hele kampen og dropper både busser og organisert tribunevirksomhet. Årsaken er, eller supporterklubben de oppfordrer også andre Lillestrøm-fans om til å la være å reise til Haugesund og videre. Evje, du er leder for Kanarifansen. Hvorfor boykotter dere kampen? Boykotten er direkte rettet mot TV2s måte å sette opp mandagskamper. Lillestrøm har nå i løpet av 5 bortekamper fått 4 av dem plassert på mandag, og hvor 3 av dem har vært lang reise. For oss å reise til Haugesund en mandag krever 1-2 dager fri fra jobb og skole, og i utgangspunktet så ville det derfor vært få Lillestrøm-supportere som ville hatt anledning. Og sånn sett så mente vi at det er på tide å si fra hva vi mener. Men tror du dette er rette måten å protestere på? Dere ble jo ikke til stede for å støtte laget. Samtidig så har da TV2s oppsett gjort at det er et fåtall som ville vært i stand til å være til stede for å støtte laget ved å legge en så lang reise for oss til en mandag. Så vi håper jo at det kan åpne øynene både for publikum og TV-serien ved å se et tomt bortefelt, og at det kan være med å skape en debatt om hvordan man setter opp disse kampene. Og de som merker et tomt bortefelt, det er Måkeberget, som er FKH-fansen. Og leder der, Arild Flesjå, hva synes du om denne måten å protestere på? Nei, altså, jeg er helt enig i at det må protesteres på måten TV 2 setter opp mandagskampene sine på. Det lokaloppgjør hadde jo vært glimrende og hatt på en mandag. Jeg er imot måten å gjøre det på, må demonstrere på, for dette her går ut av laget da. Så jeg, eller på Måkeberg sin del, så hadde vi heller lagt en kjempesvære banner, nekta å snakke med TV 2 og på den måten ble det demonstrert. Ja, det er ikke sånn nå da, Vidar Evje, at dere setter supporterklubben foran laget? Vi, alle som kjenner Kanariefansen og UFC, som er de to gruppene som boykotter, de kjenner oss som lidenskapelige supporter, og det er ingen som er i Lillestrøm-miljøet som er i tvil om at vi gjør alt vi kan for å støtte klubben. Men av og til så er det nødt for å ta supporterpolitiske prioriteringer, og dette her er en av de gangene det skjer. Og Arild Flesjå, for dere i Måkeberget, så blir det, tror du det blir lett match da, når dere slipper å høre syngende motstandersupportere? Ja, som vanlig på Haugesund stadion så har Måkeberget klart å dominere det, men selvfølgelig så er det voldsomt kjekt å ha Kanarifansen. Vi har hatt opptreden mot deg tidligere, og det er alltid kjekt å ha Kanarifansen på besøk på Haugesund stadion, så litt trist blir det at de ikke dukker opp, ja. Tror du videre vi at dere når frem med dette her og protesterer? Vi har allerede sett at det har blitt en debatt i løpet av dagen, og vi håper at dette her hjelper på. Og så kommer vi svært gjerne til Haugesund på besøk neste år, og på en normal kamptidspunkt, og da skal vi vite og gi lyd fra oss. Da får vi ønske deg velkommen neste gang da, til fylket vårt, Arild Flesjå. Ja, ingen problem. Det gleder meg å spare til neste sesong. Sier takk til begge to, Vidar Evje fra Kanarifansen og Arild Flesjå fra Måkeberget.